Sparta TV er gitt til deg av Firmagaver AS. Hva var grunnen til at du valgte å returnere? Nei, for først og fremst er jeg jo en Sparta-gutt. Jeg er jo det. Jeg er jo født og oppvokst borte i gata her og vært her i alle år, liksom. Og så er det jo det her jeg har lyst til å spille, da, selv om jeg har vært litt borte nå, vært halvannet år borte, eller? Og det har jeg på en måte også det jeg trengt i forhold til det. Jeg har mange her inne som er jevngamle kompiser, og sånn som Meisingset, Sander, Karlsson, Emil, Løken, liksom. Jeg så den utviklingen de har hatt, da, som er så bra. Og så følte jeg selv at jeg sto litt på stedet hvil, og tenkte at nå må jeg liksom kanskje prøve noe annet for å gi det en sjanse, liksom. Og det har jeg ikke angret på. Jeg har jo hatt det kjempefint i Narvik med sånn sett med hockeyen, og jeg ville jo ikke vært foruten det. Så jeg føler meg enda mer rustet og klar til å komme tilbake hit, da. Og det er jo en del av årsakene til at jeg ville komme tilbake. For du var jo en liten tid i Ringerike, og så til Komet, og så forsvant du til Narvik. Ja, det stemmer jo det. Når jeg gikk videre herfra, så dro jeg jo til Komet. For da ville jeg på en måte bare ikke tenke så mye sånne ting, bare spille og ha det gøy. Og så skjønner jeg også at innimellom så er det vanskelig å gå fra første divisjon til Fjordkraft. Og så av alt så kom jeg over Narvik, og tenkte at jeg hopper på det, jeg gir en sjanse, liksom. Jeg synes det føles kjempegøy å flytte hjemmefra. Alt blir jo på en måte ordnet selv. Det er langt, da. Det er langt, det er veldig langt. Det er fryktelig langt, og jeg følte at det er greit, vi prøver det, vi går for det. Og etter det så har det jo bare vært en fryd, egentlig, å være der oppe. Og jeg føler jeg har vokst så mye på det. Hvordan var det, altså tiden din i Narvik, da? Det har vært kjempefin. Du har jo fått et nytt nettverk også, med spillere rundt omkring i andre deler av landet. Jeg hadde jo jeg bodde sammen også, som var keeper som var nede i Stjernen, han Max Nygren. Han bodde hjemme, og vi har fått kjempegod kjemi, liksom. Du får jo, du merker noe helt noe annet. Alt er ordnet selv, treningshverdagen er helt annerledes, da. Og det har vært veldig gøy. Men har du, for hvis vi skal ta litt historikken din, da, for som du sier, og som også statistikken din viser, så er det jo, du har spilt i Sparta hele din karriere, ja. Men du sier at du mistet litt gleden av å spille. Det var jo over en lengre tid, når jeg så liksom, jeg har jo ofte en tendens til å sammenligne meg med andre. Og når jeg så da den utviklingen til en gjennomgang, når den bare skjøt fart, og jeg selv sto på stedet hvil, hadde ikke noe progresjon. Og da tenkte jeg at hvis det her skal gå, så må jeg prøve noe annet. Og det ble jo hele en sånn ond spiral, og alt ble bare tungt. Og da følte jeg at ingen annen ende enn å prøve noe nytt nå. Og det ville jeg ikke vært foruten. Selv om det var trist å dra fra Sparta, det legger jeg ikke skjul på. Det var veldig tungt med tanke på alle kameratene og alt det der. Men samtidig så har jeg hatt godt av det. Og de føler meg bare enda mer rustet til å komme tilbake. Men sånn for oss som fulgte klubben fra uten av, så bare ble du borte. Det gikk jo ganske fort der. Men jeg hadde jo en fin prosess med Sjur og Malmstrøm og Henning, og alt ble avsluttet på en veldig ryddig og fin måte. Så det var ikke noe problem der. De forsto meg, og det var jeg veldig glad for. At det ikke ble noe, at jeg var redd for at døra skulle lukkes, for nå sitter jeg her i dag, liksom, og jeg er sjeleglad for at jeg er kommet tilbake. Ja, for hva tenker du, hvilke steg føler du at du har tatt i den tiden du har vært borte, da? Hva er det du har lært av det? Jeg føler jeg har blitt veldig mer voksen i forhold til spillet og det å håndtere tyngre perioder, blant annet. Og det å ha vokst på det gjennom at man bare tenker videre. Og sånne tunge perioder, det kommer uansett. Det vil alle kjenne på, uansett om det er i arbeidslivet, eller om det er i idrett, eller hva det enn er, liksom. Og det har blitt mye flinkere til å takle det. Og bare det å ha bodd alene, det har jeg vokst utrolig mye på. Få nye impulser og ikke ha det nærmeste opp meg hele tiden. Det har bare bidratt positivt. Nå er jo forventningene kanskje en helt annen her enn de er i Narvik. Blir det et stort, større press?
Nei, det kan man se på både sider egentlig, med tanke på ambisjonene til Sparta. De er mye høyere enn hva for eksempel Narvik sin er. Og jeg føler at det er bare et videre steg på veien med å håndtere, og jeg føler at jeg kommer ikke til å ha noe problem med å takle det. Det gjelder jo bare å være mentalt sterk nok og komme seg gjennom de tyngre periodene, som sagt, og bidra til at laget gjør det så bra som mulig, da. Og så er det jo det, man skal krige, det er om spillet. Det er veldig mange gode her inne, både bekker og forvart, så man skal virkelig kjempe for å få seg en plass. Og det er også noe av det jeg er veldig klar for, da. Til å ta opp den kampen og virkelig få vist meg frem ordentlig. Mm. Så du føler at selvtilliten din er bedre nå? Ja, det føler jeg. Ettersom at nå har jeg et fullt opp med i Fjordkraftligaen. Jeg har fått spilt regelmessig, jeg har spilt mye mer enn jeg vant, og det har jeg bare vokst på. Så jeg føler at det er jo bare en positiv impuls på det å komme tilbake hit. Men eventuelt da, hvis du ikke får like mye spilletid her som du gjorde i Narvik, hvordan vil du... Det er jo som jeg alltid har prøvd å jobbe med, noe som jeg har blitt mye mer bevisst på, det er jo liksom å fortsette å krige hele tiden. Være positiv, ikke den der sure, negative suttringen av det, men heller bidra på den måten jeg kan, og gjøre det jeg kan for å bidra til at jeg eventuelt får spille. Hvordan har dialogen vært med Malmstrø? Det var veldig hyggelig. Veldig trivelig. Jeg har også hatt noen fine samtaler med Sjur. Vi har snakket sammen, og han har vært ærlig på hva han mener. Jeg har vært ærlig, og jeg er sjelig glad for at de samtalene har gått så fint som mulig. Så det er jeg veldig, veldig glad for. Så føler du at det var et nytt steg i karrieren din da Sparta liksom ville gjerne ha deg tilbake? Ja, det føler jeg. Og så ble jeg veldig glad for det, da. I og med at jeg er her og født og oppvokst, og det er, som alle sier, liksom, den treningsverdenen som er i Sparta. Den er unik, og jeg føler at i den tiden av karrieren jeg er nå, så er det veldig viktig å ha en så bra treningsverdag som mulig. Og det vil jeg jo få her. Med en ny kontrakt nå på 2 år i Sparta, hva tenker du, hvor er det du vil, hvordan vil du vokse på de 2 neste årene? For det første så vil jeg jo bli enda bedre i begge deler av spillet, men helst bli enda mer stabil i den defensive, og så fortsette å jobbe med det offensive og ta det kanskje 1 eller 2 hakk til, så at man blir en stabil toveisbekk i Fjordkraftligaen. Ja, for det toveisbekk, det er egentlig et begrep som blir mer og mer. Det er gjerne, bekkene vil gjerne også bidra offensivt. Ja, jeg har alltid vært glad i å bidra offensivt, spesielt i den delen med puck har jeg vært veldig glad i. Og da har det kanskje kommet litt i skyggen av for at det defensive har blitt litt svakere. Og det er jo noe jeg jobbet med hele tiden, om jeg var i Ringerike, Komet, Narvik eller Sparta. Det er jo noe man jobber med hver dag, og tar små steg hele veien for at det skal bli bra i lengden. Så en assist er liksom ikke godt nok, og skal du score selv? Nei, alt er bra nok. Alt er bra, bare man bidrar, så er jeg fornøyd i det. Hva tror du om planene til Sparta fremover? For det snakkes om Torve, og nye jubelscener i byen? Ja, det hadde jo ikke vært noe som er gøyere enn det, for å være helt ærlig. Og når jeg ser alle som er inne, så er det jo ikke noe mulig at man skal være med og kjempe og gi kamp til alle lagene som er i Fjordkraftligaen. Og når du har sett og følt med Sparta veldig mye, selv om jeg ikke har vært der, det hamler opp med alle lag uansett hva. Så det er jo ikke noe umuligheter. Det er det ikke. Men kampene skal spilles også. Hvordan er det å sitte i garderoben? Det har skjedd litt endringer her siden du var her sist. Det skjedde veldig mye endringer. Ny logo da, først og fremst. Ja. Den er veldig kul. Og jeg synes det er jo en veldig flott garderobe. Den har jo alt du trenger, og godt med plass, og fint styrkerom, og alt ligger jo til rette for at man skal bli så god som mulig her. Og jeg er jo sjelig glad for å være tilbake, for jeg har jo kamerater her, og når du mimrer med dem før, så er det jo som du var med dem i går, ikke sant? Mm. Sånne ting forsvinner ikke. Det ble jo ikke veldig mange kamper sesongen som har vært. Hvordan håndterte du den ventingen? For å være helt ærlig, så var den veldig tung. Fra januar der og frem til sesongen ble avlyst, det var veldig lange måneder. Og spesielt det er liksom, når man spilte i kamper, så tenkte man jo ikke på alt det andre rundt hjemmesituasjonen, og man hadde liksom ikke så veldig tid til å tenke på det. Når det ble lange dager, ikke noe kampe, da begynte man jo å tenke litt på hjemme, og begynte jo å savne Sarpsborg, venner, familie, kjente og kjære. Så det har jo vært en tung prosess det også. Men samtidig så har det jo så mange fine rundt deg oppe i Narvik også.
det har jo gått fint. Man har jo kommet seg gjennom det. Og vi har jo fortsatt å trene, og mye tid går i hallen, selv om det ikke er kamper. Mm. Og nå på mandag så skal du begynne å trene med disse gutta igjen. Mm. Det blir veldig gøy. Ja. Å komme til gang, nå har det vært alt på egen hånd. Og når alle senterene har vært stengt, så har det begrenset med styrketrening og blitt en del løping. Men jeg er veldig glad for at nå får en struktur i hverdagen igjen, med treninger, og det blir veldig bra. Har du blitt raskere? Nei, jeg vet ikke. Vanskelig å si, jeg har ikke fått testa. Vi må se om testene kommer i august. Ja, vi ser da.